Ja, takk. Ja, vi fikk jo da en halvtimes tid da på å forberede oss på å holde foredrag. Så derfor så delte vi det opp i tre. Og den første delen er jeg så uheldig om skulle gjøre. Det her er et maleri av en jakt som heter Gjelse. Det er bare for å vise litt hvor mangslungen en THD kan være, og hvor tynt grunnlaget kan være. Gjelse ligger nå nede på Fredrikstad. Den er egentlig bygd da i 1760, ja. Og gjenoppbygd, eller ombygd, ca. 100 år seinere. Og det maleriet her, det er fra 1895 eller noe sånt. Nei. Jo, 1895. Og så fins det ikke noe bilde som viser hvordan båten så ut i den perioden som den er verna. Så bare for å vise litt om hva vi har klart å finne ut av, eller tru vi har funnet ut av, så har vi brukt maleriet veldig aktivt. Nå er det sånn at han maleren, vi kjenner jo til han maleren fra tidligere. Han er nok den maleren som har malt flest skipsportretter i Norge. På den tid, iallfall. Men vi har jo vært litt sånn hvor troverdig er de egentlig, de her maleriene? Han var sønn av skipsbygger i Stavanger, han som malte. Og seilte sjøl til sjøs før han da gikk på land og blei baker og drev med det her som ja, en stor inntektskilde for han, da. Nå burde jeg jo også vist bildet av de jaktene som vi har brukt som kilder, fordi det fins småjakter fra samme periode. Men Gjelse blei da bygd opp igjen i Rogaland, Ryfylke. Og de bildene vi har brukt mest aktivt, de er fra Bergensområdet, Hardangerområdet. Men vi finner igjen veldig mange detaljer på de småjaktene som vi sammenligna med. Så ut ifra maleriet så ser vi det her er et tau da som holder masta bakover når du seiler. Og når vi går inn og kikker på de her andre jaktene, så ser vi at den blokka, jo, den henger der, ja. Og tauet her, her har han tegna opp to øyer på et røstjern. Og det ser vi her. Han har altså malt et røstjern. Det er to strenger som kommer opp. Og så zoomer vi inn på bilder, og så ser vi her kommer to strenger opp. Et dobbeltøye som vi ikke har sett noen annen plass. Men når vi begynte å studere de bildene, så ser vi fader, han har jo tegna det nøyaktig. For ellers så har de hatt to røstjern, ett øye på hvert røstjern. Men her er det altså samla. Og ut ifra dokumentasjonen så har jeg laga en tegning på hvordan vi ser det for oss. Her har vi det fremste seilet. Det er dratt ut på en klyvebom, som det heter. Og det er en ring som løper på klyvebommen. Og han har da mala at det sjølve staget, altså den som seilet sklir opp og ned på, som er festa i ringen. Det som vi ser på ja, seilskøyter og Colin Archer-båter og sånn, det er at da har de bare tak i seilet og ikke noe stag.
Og når vi da går inn på fotografiene, så ser vi, det er jo visst, her har de staget, eller leideren som vi kaller det. Og så har de en blokk på innsida. Og så kan de hive seilet opp og ned. I motsatt ende, altså her oppe. Så finner vi at han har tegnet to blokker etter hverandre. Og det finner vi på de her gamle jaktene der. De har jeg heller ikke sett på noen nyere fartøy eller andre fartøy. Og den ene er da til å hive stram den leideren, eller staget som jeg kalte det, som seilet sklir på, mens den andre blokken er til å hive opp selve seilet. Og det ser vi på to forskjellige bilder der da. Ja, så det her har vært en veldig tett studie av et maleri. Ja, her nede, som seilet er satt fast til bommen, så er det ofte bare tatt et tau og så surret det fast. Men vi ser jo også på andre jakter, større jakter, at de har brukt et beslag som de har knepet rundt bommen, og så er seilbrilla, som vi kaller det, den er bare knepet fast og står ordentlig fast. Ikke noe surringer med tau eller noe sånt. Ja, og her er jo ifra en av de småjaktene som viser en litt annet beslag, men ganske tilsvarende. Det her er jo beslag som vi har finnet blant annet oppe i Bodø og rundt omkring, som viser at det her har det en sånn utposning på selve beslaget, og så kommer seilbrilla og blir bare klemt fast. Går det nå an å trykke på en link, eller? Må prøve. Nå er vi helt rett i. Vi synes jo at det her var jo veldig tynt å lage en THD på. Fordi når vi normalt ønsker å lage en THD, da, så går vi inn på Nasjonalbiblioteket, kikker i gamle aviser, kikker i gamle bøker, bruker bilder, få bilder fra Riksantikvarens arkiv eller Erik Smålands arkiv. Og, ja, og søker egentlig overalt. Mens Gjelse er en såpass liten båt at den har jo vært i skyggen. Det er ingen som skriver om nå ankommer Gjelse eller nå ankommer Gjelse Sand. Eller, for den er så liten, den har gått under radaren hele veien. Så vidt vi vet. Men heldigvis da, så her er et bilde fra Opedal i Hardanger. Og det er jo også begrenset hva en ser nå. Men hvis vi zoomer inn, så er det jo steike klart. Og han, Knudsen her, han har tatt en del bilder rundt 1865 og fremover. Og noen av dem, de er jo så klare at du kan nesten gå ombord. Og vi har brukt de både til dekksarrangement, for på maleriet så ser vi jo bare det som er over topprekka. Vi ser ikke det som er under. Men vi ser at det stikker opp et skylight og noe hvitt som stikker opp fremme, som er ankerspill og sånt. Og så har vi gått inn på fotografien her og så sett... Hva er det egentlig vi ser? Vi tar opp det andre bildet også, kanskje.
Du får det til. Ja, det her er 1864, ja. Så det er jo rett i tida til Gjelse. Og det er jo ganske fantastisk. Så bare ved å studere alt det greiene her, så er det jo mye å lære. Så får vi jo se da om, om det også går an å seile med den. Da skal jeg tilbake til den powerpointen, det var der. Ja. Så der, ja. Ja, men etter hvert som vi har finnet kilder, leita etter kilder, så har vi prøvd å skrive ned hvor vi har alle de her kildene våre. Ja, så det her er jo bare en liste over digitale kilder, og så holder vi også på ja, med ikke-digitaliserte kilder. Og her er det jo masse mer på våre ark, da, men jeg tok bare ut noen, bare for å vise at det er mange plasser å søke. Ja, da går man rett ifra den eldste til den yngste. Nå snakker jeg ikke om meg og Morten, nå snakker jeg om båtene. Haugefisk. Så vidt jeg vet, det er vel den yngste båten i verneflåten vår. Protest. Ja. Nei, protest. Har du en yngre? Pokker. Vi var litt i år. Ja, da ser du. En sandwich katamaran fra 1993. Da slår vi dere, for vi har mest vind fra 1992. Haugefisk, bygd i 1978 hos Nordtveit, Fusa i Vestland, heter det vel strengt tatt. Konstruert av Vik og Sandvik. Haugefisk var første generasjons shelterdekket autolinebåt. Ble brukt til banklinefiske i Nordsjøen og i Barentshavet. Og kom til Bremanger i 1978. Og hadde heimehavn der mesteparten av den tiden var i drift. Han var en av de første båtene som var bygd for den type teknologi, med der egning og avegning av lino var automatisert i lag med setting og trekking. Han var i drift frem til i 2005. Da ble han overtatt av museet i Flore, kystmuseet i Sogn og Fjordane. Blir nå brukt til charterturer og kulturelle skolesekken og formidling av fiskerihistorie. Jobben vår på Haugefisk var egentlig å gå inn i vi skulle gjøre en reparasjon på kapteinslugaren Ja, i forbindelse med det da, så ble vi også bedt om å lage en THD, og da egentlig kun på kapteinslugaren. Så derav har ikke vi egentlig gått så veldig inn i de andre periodene i båten sitt liv, og heller ikke så veldig mye inn i resten av båten i forhold til... Men i forbindelse med arbeidet med THD-en på Haugefisk, da, så hadde vi jo, ja, tok vi i bruk forskjellige kilder som vi hadde. Det er jo fartøy i seg selv. Det er jo gjort en del endringer og ombygginger gjennom de forskjellige epokene og en del reparasjoner. Så har vi den, så dere ser her, tegningen fra nybygget, som... Etter hvert viser seg at det er sånn noenlunde riktig, men akkurat kapteinslugaren kan vi gå ut ifra at det er ganske tilsvarende der som man så ut. Så har vi fakturene fra Nybygg, han som
leder på museet oppe i Florø, Bjørn Fjellheim. Han hadde vært på Nordtveit og fått alle fakturene fra båten var ny, så da har vi kunnet gått inn og sett hva som har blitt bestilt inn, så det har vært til god hjelp. Så har vi hatt noen eldre foto, men bare utenfra. Var i Haugefiskes arkiv og sjøfartsdirektoratet, uten at det da nødvendigvis ga oss veldig mye. Ja, og så hadde vi da lugaren sånn som han så ut når ja, ikke akkurat når vi begynte jobben, men litt tidligere. Lugaren vet vi at i sin tid utifra byggetegningen har vært en enmannslugar. På et tidspunkt så har de sett inn en ekstra køye. Dette hørte de om i går, for så vidt. Det hører jeg nå på filmen, men vi kan jo gjenta det, så det er så spennende. Ja, det er jo sett inn skap i akterkant av lugaren, sette inn en ekstra køye. Etter hvert som vi begynte å nøste tilbake igjen i hvordan det kan ha sett ut fra nybygg, så vet vi at skottet her ut mot utskuddsiden, skulle jeg si, da vet vi at det har vært reparert. Vi vet at det skottet her fram mot gangen, de panelene som står her, de ser vi også noen rester av over i dør her. Og vi ser også restene inne i skapet her. Så da kan vi da gå ut ifra at det panelet har vært brukt på alle skottene på lugaren. Vi ser også at det materialet som er blitt brukt rundt køyen her, det er det originale. De har bare sett inn en ekstra køy. Så trodde vi jo når vi så på dette panelet her, da, det er laget av eike finer, skulle jeg si, med not og fjør, som jeg egentlig trodde var spikret fast. Og da viser det seg når vi begynner å demontere, for vi har jo reparert denne lugaren også, at det er sett fast med noen klips. Så det viser jo at en TOD er kanskje ikke ferdig før vi har demontert båten ned til, du pleier å si listenivå, men klipsnivå. Ja, her er jo da vi hadde å da gå ut ifra i forhold til hvordan han skulle bygges opp igjen med en køye. Tenke et slags prinsipp av en benk og et skap. Hvordan den benken og skapet har sittet ut, har vi jo kunnet leite oss litt fram til de andre lugarene. Noen av de er sånn som de var ved nybygg, noen har blitt litt endringer på. Men ja, den krakken som står her, den sto noen blant annet igjen, så da kunne vi finne ut hva type skai som var brukt på setene. Og som det så på filmen i går, så har vi jo veldig god indikasjon på hvor da vinduet som en gang ble tatt ut på grunn av at de skulle få plass til skap og til den ekstra køyen, hvor det har stått henne. Og ja, om ikke det har så mye med THD-en å gjøre, men selv om Haugefisk er forholdsvis ny båt, så er ikke det nødvendigvis så enkelt å få tak i deler til å sette den i stand igjen sånn som den var. Den ventilen der tenkte vi kanskje at det måtte nå ligge på, ja, på en måte nå være greit å få tak i på et skipshoggeri eller hva som helst. Etter mye om og men så kom jeg i kontakt med firmaene i Haugesund som heter Ånesen, som hadde restlagret etter de som en gang leverte deler til Haugefisk, og da viste det seg at de hadde en ventil igjen på det restlagret, og den passte inn der. Og var akkurat lik som den andre, men den var ikke nedsenkbar. Så det var en god dag på jobb. Utifra de tegningene vi hadde, utifra det som stod igjen av køyen, utifra benker og ja, informasjon fra de andre lugarene, så kunne vi lage oss noen skisse på hvordan vi
tenkte da hadde sett ut. Og kunne vi gjøre oss noen formening om de forskjellige typer listene som var brukt alt ifra rundt køye til på gulv til noe av det var det rest av, noe av det måtte vi ta ifra andre lugarer, noe og så i forbindelse med at vi skrev THD-en, så var vi jo i kontakt med en som var kaptein tidligere på Haugfisk, og han kunne fortelle at det hadde vært grønne teppefliser på kapteinslugaren. Hvordan de grønne teppeflisene hadde sett ut, da lurte vi jo veldig på. Men kunne se i fakturen fra nybygget at det hadde vært levert teppefliser. Vi prøvde å komme i kontakt med forskjellige leverandører for å finne ut hva den koden som stod på fakturen egentlig betydde. Kom egentlig ikke noe lengre med det. Så THD-en konkluderte med grønne teppefliser. Etter hvert som vi kom i gang med restaureringen, så var vi noe mer i snakk med de som hadde jobbet og bor. Og så kom det fram at jo, det hadde vært grønne teppefliser både i gangen og på bru. Så da begynte vi å nøste litt videre og fant ut at på bru var det jo bygd noen nye benker. Så der rotet vi oss ned under alle livvestene og ned til da de grønne teppeflisrestene på brua, så det ser bilder her til venstre. Så da hadde vi jo da litt mer å gå ut ifra. Vi hadde egentlig, så da kunne vi konkludere med at det var de flisene. Utfordringen kom jo selvfølgelig når vi skulle få tak i de flisene, men noenlunde samme materiale og samme farge, der nærmeste vi kom, der ser det på bildet til høyre der. Så her er resultatet da etter restaurering. Det viser seg jo, som jeg sa, at det var ikke bare teppeflisene det var utfordringer med, men rundt køye og på skap og på benker og alt, så har det brukt laminat. Det er jo ikke det så enkelt å gjenskape. Det er mye enklere å lage listene som man kan lage profilene på selv. Så den, for de som har fulgt med, de ser at den mahogni-lookaliken som jeg endte opp med, ikke er helt den som var opprinnelig, men igjen det nærmeste vi kom. Og der vi også gikk veldig langt i å prøve å gjenbruke det laminatet som fremdeles var på lugaren. Da. Selv om, så du ser den laminatet som er inne i køyene, der er det opprinnelige. Det var ødelagt av vannskade her nede under køyen, men det ser vi jo ikke. Ser vi jo ikke nå. Så da har vi gjenbrukt og vasket og fikset opp i og kittet litt. Da. Ja, og de, jeg vet ikke om de kaller det Kina-panel, men i hvert fall de panelen, det er jo eikefiner de fikk vi laget på et møbelverksted. Tilsvarende restene av de gamle som stod igjen. Ja, så da var historien om Haugefisk. Restaureringsplanen på Feie skal jeg snakke litt om. Den er jo litt imellom de to vi har vært innom nå, både i alder og omfang kanskje. Den tar jo for seg hele båten Feie. Altså, Feie er en kolinatskjør, redningsskøyte, eller los og redningsskøyte, som er den første redningsskøyten her på Vestlandet. Bygd i 1893. Ja. Og
Det vi har er båten i seg selv, og det bildet der. Og båten har jo vært gjennom et langt liv, for den gikk ut, hadde, så vidt vi vet, det utseende frem til 1905, da den ble solgt fra Bergen og til, til Nord-Norge som, som redningsskøyte der. Så, ja, det har vært mye studier av det bildet, og mange vurderinger av det, og det finnes ingen veldig gode kopier, eller alt er bare kopier, vi vet ikke hvor originalen er. Det siste nå tror jeg, så Jeppe Juel Nilsen, som kanskje noen av dere kjenner, mener at det hvite er en kolorering, og derfor litt sånn bob-bob i forhold til hvordan rekken egentlig har sett ut, at det er malt opp på bildet etterpå. Og restaureringsplanen er delt i to. Det er en del som har med skrog å gjøre, selve båten, og så er det en som har med riggen å gjøre. Og båten eksisterer jo. Sånn at der den er jo, forholder vi oss jo til båten som kildemateriale. Og vi finner jo mye spor ombord i båten som selvfølgelig er interessante og må brukes i restaureringen og i arbeidet med planen også. Feie eies i dag av Bergen Seilskøyteklubb i Bergen, og skulle restaureres på dugnad. Og de var jo kommet i gang før vi kom inn i bildet, og ivrig dugnadsgjeng, som er det mest farlige man har i fartøyvernet, de går løs og bygger opp og river ned og herjer på. Vi kom for så vidt tidlig inn i prosjektet, og hadde noen kvelder der, noen foredrag om antikvarisk restaurering. Og var ganske sikker på at vi hadde fått dette til å sitte sånn noenlunde. Og vi hadde sagt blant annet at vi skal bytte likt mot likt. Og vi forholdte oss jo hele tiden til vernetidspunktet. Det gjorde ingen andre. Så de gikk i gang og byttet likt mot likt. Og det hadde jo vi fortalt. Så det var en liten sånn vekker for oss. At han tenker det er veldig viktig at alle får med seg, for det kan nok skje flere ganger. Hva er det vi skal for noe? Hvor skal vi hen? Så når vi kom, og båten hadde jo da vært restaurert for 20 år siden, eller bygd tilbake igjen til fritidskolinatia og fritidsseilbåt. Sånn at det var jo bare å bytte likt mot likt med det, så ble det jo en seilbåt igjen. Og deres intensjon på en måte i prosjektet i utgangspunktet var jo, eller forbildet var RS1. Hvit redningsskøyte til Bergen. Der finnes en veldig dårlig bilde, men der er en beskrivelse fra redningsselskapet på loseredningsskøyten, eller på redningsskøyten i hovedsak, som tar for seg alle båtdelene, spant, kjøl, dekk, hud, hvordan det er dimensjoner, materialkvalitet, eller i hvert fall material, sammensetning, og, som er en enkel byggebeskrivelse, en enkel bestilling. Den har vi brukt som et utgangspunkt og sammenlignet båten opp mot den. Den her er jo skrevet etter at Feie ble bygget, men han bygger jo, han er jo skrevet ut fra sedvanen på de båtene og hvordan Kolinatia bygde båtene sine. Og veldig mye av sporene i båten stemmer med denne. Så er det en litt mindre båt enn redningsskøytene, sånn at det er noe avvik. Men sånn i hovedsak så stemmer båten med den. Så det har vært en veldig god kilde til informasjon. Så har vi brukt andre Kolinatia-båter og bilder og båtene i seg selv, men vært veldig kritisk til ombygginger som er gjort på de båtene. At det vi har brukt som kildemateriale har vært, ikke akkurat det fotoet der, men, men at de har vært fra før noen har begynt å bygge de om, eller at de er reparert eller fått andre bruksområder eller sånne ting. Og det var jo også en stor diskusjon i laget der, fordi de tok jo bare bilder fra restaurerte båter.
sånn som alle kolinatsjene måtte fremstår i dag. Og sa, ja, men sånn er det jo gjort på RSE-en, sånn er det jo gjort på den båten, sånn er det jo på den båten. Ja, men er du sikker på at det er, hvor kommer den informasjonen som de brukte fra når den båten ble restaurert? Er det historisk korrekt, eller er det bare gjort fordi at båtbyggeren syntes det var en grei måte å løse hans sedvane? Så der har vi vært, det har vært en stor jobb på en måte ovenfor det laget. Og vi har vært veldig kritisk til den tenkingen i bruk av billedmateriale og andre kilder. Ja, bare bilder fra andre båter som vi har kunnet hente ut detaljer fra, som ikke har vært bygd om eller forandret på. Og når vi finner spor, blant annet sånn som disse her bjelkene her, er jo veldig spesielle i forhold til hvordan man vanligvis gjør det i dag. Disse boltene som holder skandekken ned på siden her, blir oppmerksom på de, så, og går på feie, så er det to spante topper igjen, og da finner vi spor av disse spesielle løsningene til kolonatsjer. Så da kan vi også, har vi jo knagger å henge det på, som verifiserer at den informasjonen vi sitter på er korrekt. Og riggen, der er det jo ingenting. Den eksisterer jo ikke, den blir jo plukket av, jeg har ikke peiling på hvor tid egentlig. Båten har jo et veldig langt liv. Vi har kun konsentrert oss om det som har med verneperioden å gjøre, frem til 1905 egentlig. Vi har ikke gått inn i det som har skjedd med båten etter det i det hele tatt. For det har ikke noe, hadde ingen betydning for det som skulle gjøres der i klubben med den tilbakeføringen. Og det som var viktig var jo å få dette dokumentet på plass før de kom for langt. Så denne restaureringsplanen også er jo en kombinasjon av, eller, som jeg sa, restaureringsplan, det er en THD, men det er også en restaureringsplan. I dette dokumentet så er det begge deler. Og det er en del sånne THD-er blir en variant av en restaureringsplan også. Det skal jo i skriften være to dokument. Det blir en annen diskusjon, om det er en god løsning, eller om de bør være sammen. Eller, i hvert fall i noen sammenhenger mener jeg at de bør henge ihop som ett dokument. Men på riggen er det som sagt ingenting, og der blir det jo litt sånn som det maleriet til Morten. Vi har det bildet, og så har vi tegningen til kolonatsjer. Han tegnet jo alle tingene sine, men de er jo litt prinsippskisser, de tegningene. Så der er jo ikke detaljer på blokker, størrelser, beslag. Der er beslag på tegningen, og der er blokker, og der er et seil, men det stopper jo litt der. Så hvordan man løser det, finnes jo veldig mange varianter av. Så der er jo også brukt gamle foto fra tidsriktige båter, hvordan han gjorde det, enten det er lystbåt eller redningsskøyter eller losbåter, så går jo detaljene litt igjen. Vi har samme trekkene på beslagene, på blokkene, på måten ting er laget på, om man har spleiset eller ja, på veier og forskjellig. Sånn at der har vi jo kunne bruke mye av og hente mye informasjon om det. For det har jo vært et så den riggbiten er jo like stor som båtskrogbiten med alle de detaljene som er der. Dekket også, så har vi jo heller ingenting, så der har det vært den beskrivelsen og bilder på tilsvarende båter som vi har prøvd å trekke ut informasjon fra. Så er det bildet her som også skal være feie. Det står RS4 i seilet, og det står feie bak på båtene. Det er vanskelig å se her nå, men dette er feie i Lofoten, sies det. Men det er, da har han gjennomgått en veldig stor ombygging. Rekken er helt forandret, hytten er vekke. Det har kommet en stor nedgangskappe her på fordekket. Og det fremstår som en veldig annerledes båt, bare noen få år etterpå. Kan selvfølgelig ha skjedd, men vi har tvilt veldig på det bildet, og det gjør en del andre også, så vi har ikke brukt det som kilde. Og det er jo også etter den perioden vi skal til, etter 1905, må det være tatt.
kort og greit.